Det var dronning Elisabeth Onnur av Englande som brukte årene Annus Horribilis året 1992, så røntes det henne personlige et rævlet år av som en gang hatt. Og tog løvde hun seg ved nødgjørsleite 92-93 at lyse etter året som et rævlet år, som eisen tøtningeren av hese latunska utsagnen Annus Horribilis. Og i ettertøyene hever latunska utsagnen vært nekk brukt av manna munne. Da det kommer til året 2020, så det vi blant av en kjenslen av vi hitja atra hette året, som også var vært lyst av flere som Annus Horribilis, for mange av gåen og forståeligen årsøken. Da vi kom inn i mars månava og i år, da hugta og lusta vi etter de første kjøldrene, vi vant av smålompene å komme, og i barmi okkara var vakna av varsens songur vi öllun sunnum ljós og vånun hunaligar var og sommardigar og stuttligar og spennande familjeferir ut landoddanar. Men så kommer Grækarsmessu dagur 12. mars. Da allir var og sommardreimaner burde være kvittereier vi tar med fyrste kjøldursklippenen og åttandora Grækars haldun alt landet. Men så blei ikkje heilt som vi yngste da. Og i stegen så blei fokuset sett av sjónvarpståle, her okkara friast og myndeleikar gjør det så det beste, at kunna okkun og avvære okkun og velaie okkun en smittsama og vandamikla virus som ferna gjøre seg allan heim, eisini her i Føroyum. Hendan Grækarsmessu dag 12. mars, da brøttes gerande stavren til okkun öllun fra degi til dags. Ongur sier det såleis at ungen veit av måten jeg sier hver han av kvölde gister. Tog det var ikkje samme daver og vi vakna opp til, som daveren da vi får det kvölde 4, 12. mars. Begge av de andalige, tog mentunarlige og de vinnelige økene lukka i landet, så å sier totalt. Ungen vanlige fotballstister, ungen vanlige ólasøka, ungen stormøter, ungen samfellagsmøter, ungar stevner, ungar gudstjenester, ungar sommarlever, Øsa Repta og Nesvig, og møter i samkommende misjonshusen og sundagsskoler var avlyst en stor part av årene. At jeg hesson var vi alle byen at halda avstand til hver annan, ikke at helse på hver annan som vi blir, og helst være innandora, og ikke vidja hver annan som en annars plato a gjera. Og det gamle og Edlesheimen så ikke sånn i avværende, og i flere måneder, og i kursier, og i flere viker, og flere av okkon var sett i 14 dager karantene. Håvast vi her til okkon kommet samanbæra vid okkon vi andre land, vel og gjøknon korona og covid-19 kreppene, så kjenner vi det kortene som en ofretta kjentur damer, og jeg vil lige iver gerande stegen, bæge her til okkon og allan heimen senast og 90 månader av årene. Og ikke minst jeg hugsa vi ta himmelråbande stora tal av dessfødlun som covid-19 hever tidsi av sånne nøyeleise spøkelsesfer allan heimen. Av sånn et Annus Horribilis 2020. Men nu vil ljós fyrir framman. Ekvile høskande og helst ikke tilvildaligt, så kommer bøyene vaksinene imot korona just av jólun. Ta ljós og vinner av myrskunnen, og ta vid vi jólahatøyene halda, ta det stora ljóset kom inn i heimen, Sona Guds, Jesus Kristus, som Johannes apostol lyser og hendehatt i evangeliesøyn i kapittel 1 vers 9, at det sanna ljóset til som lyser over alle mennesker skulle nå komme i heimen. Av Statens Serum Institutt i Kjøpmannahavn stod det allspent tullja annan jóladag og hukte for å sutja at han fyrsta farmabilen eller fraktbilen vi politieskorto koma vi fyrsta sendingene av koronavaksino. Og så kom bilen vi vaksinene. Og det var en overhåndsstor glede at merkja da journalisteren til TV2 Rasmus Tantholt hei samrøve vi en av høvespersonen av Serum som tog såleis til åra og jeg siterer.
Vi er einspent og resten av danska folkenom. Vi har steg og eglet bilen medan han var tømter, og jo, vi er eglet spent og sera glad. Citat livet. Til første er langt vaksinere bæg i Danmark, England og her i Førjøen. Nå gjør kanninger sier at 40% av danska folkenom reier å lære seg vaksinere. Hette er det gledest tog det krever at omlag 70%, så la seg vi skilta, av folketalen være vaksinere, så satt immunitetsverjan skal kunne gjøre verjegar okkon, eller tjåene, rettere sagt. Hetta er det godtøyende å få jólene, og kan eisen jaun metast ved en gåa allmenna jólagavu. Det er nok ikke tilvild at hetta just fettler saman ved jólahatøyene, som hatøyen tar vid minna største gavene som skonkt manna attene, ta Jesus var given manna attene som den frelsande heilevaveren eller vaksinan fra synden okkara, som det eisen var boa av enkelten av sinne. Maria skal leia son, og du skal kalla navn hans av Jesus, til han skal frelsa folksutt fra synden tarra. Onker spurte ein får å lære seg vaksinere. Da sværa i vidkommande og sitere, «Vi det var bygge vår herra hesa vaksinene, nå kunne vi ikke løyve okken at ivast i gavene, men teke mot henne som fra gode citat livet. Det er ikke ivast i at gode vil løft hese hervelige smitto at gjøre omsig allan heim, fyrir å få okken ødel, og jeg sier okken ødel, at stekka av eina løte og hugsa okken Vi eier at teke i egnan barm og vikenga at vi fra tydel æra og av mengan hatt hava liva som god ikkje til i okkara livet. Tøy eier vi tar vid, vånande settni i kommande åre, venda atter til vanliga gerande stegin og til vanliga samfunnslivet, at gjeva god i ærena og tøtjena, og lada son hansara Jesus Kristus, som given vær som okkara personliga bjerging og heilevaver, for 2000 åren søgjane, at vera herre og frelsare og i okkara løyve, bægja høvun og lavun. Og i trunni av han, eia vid vaksinina mot de herveligaste smitto som manna-attene vil utfyre, men som det stendet skriva til Esaias profete, kapitel 3, at det var sjukur okkara og han bær, og vi saren hansara er vid grøtt. Så vi hesan åren færa og kona min Elsa at innskja öllum farja falskje eit godt og rujkjelig valsikna 2021. Etla fyrir halda okkur til det latunska som vi eisne byrja av vi Felix Annus Novus, eit gledeligt nytt år. Lad okkur bya. Herre og god okkara og i himmelen. Vi kommer til tunne trygg og fotlare visso at du høyrer og at du lønner taimon som søkja til. Vi bya fyrir taimon som land i okkara og allan heim er rakt av COVID-19 og som ligger ensamhet og strujast. Vi bya at du tunne allmakt kjemur taimon nær vi tunne hjelp og grøying. Vi takkar deg fyrir laknavvysinden som nu hever arbeidt seg fram til en vaksino imot hese hervelige smitto. Og vi ber at du syknar hesa vaksino som hon i hesare løtum vil breit ut allan heimen og eisen her til okkon at hon vil gjera godt og gjeva okkon vanlige gjerande stegin atter. Fyrir gjeva okkon synd okkara at vi så mengan hava livet okkon sjálve ta vi åtto at givet her alla okkara tøkk og okkara tjenestå. Hjelp okkon at liva og gjottanene av tær som herre og frelsara og som tann og eier rujtje, valde og heiren. Vi bya i Jesu navn. Herren signe til og varveide til. Herren la de anledsutt lysa iver til og være til nøyver. Herren litt i asjonsøyna iver til og djevet her fri. Amen.